Hva er det jeg krasjer i nå? Holder shit, jeg krasjer i den svære driten, jo. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Subnautica. Dette her er fortsatt i 4K. Jeg så i kommentaren fra sist video. Og det er ikke alle som kanskje får opp 4K. Det kan være fordi ikke du har noen 4K-monitor, men videoen er i 4K, eller 2K, som følger YouTube, men det er 4K i hvert fall. I dag så tenkte jeg at vi kan ta og skaffe litt materialer, sånn at vi er klare til å kunne bygge et mega stort ubåt, heter det. En ubåt. Og det vi skal lage i dag er så mye som... skal vi se hva den heter det? Vi skal nemlig lage den svære... Hvor er det denne? Jeg klarer alle finner det på første forsøk. Der. Cyclops. Cyclops skal vi lage i dag. Så først og fremst så vil jeg gjerne ha litt materialer, slik at jeg kan ta og overleve litt, fordi jeg har veldig lite vann, ser jeg. Veldig lite vann. Og så skal vi da få bygget opp en liten mobilbase innvendig, da. Og forhåpentligvis så blir det her bra. For vi skal ta og finne litt materialer, slik at vi kan bygge litt ting og tang her. La oss i hvert fall og crafte litt vann. Og mat, ser jeg. 50%, 19%. Så vil du i hvert fall ha vann her. Pepper er veldig namnamfisk. Jeg vet ikke hvorfor jeg er så veldig glad i den. Curryfish er liksom opp og ned, pluss og minus. Og boomerangfisk. Det har smakt godt. Det har smaket godt, men noen av de fiskene er det mer minus på vann, da. Vi kan spise namnamdeig. Og der, vi kan spise nam. Se her, du. Sånn. Så får vi bare drikke litt vann. Der. Ja, ja, blood lost. Nettopp det. Så, sånn, saver vi. Og så tar vi og ser, fordi jeg vil gjerne kunne crafte litt ting og tang inni denne Cyclops. Hva heter det? Cyclops. Så det jeg vil gjerne ha er batteri-charger. Da må vi ha computership. Computership. Det skal ikke være så veldig vanskelig å få tak i, forhåpentligvis. Da trenger vi coral samples og kvarts. Så da er det bare å finne det jeg skal. Så tar jeg og klipper over til at jeg har funnet enkle materialer jeg trenger. Da. Det første vi skal da lage er litt glass. Så da har vi glass der. Vi skal lage også copper wire. Og datacomputer, eller computership. Og så var det, hvor mye var det av titanium jeg trengte? Jeg trengte to titanium. Titanium har vi jo, finner vi jo veldig mye av her. Jeg hadde faktisk den ene der, så jeg trengte egentlig ikke lage den. Men det går greit, fant jeg ut nå. La oss finne litt titanium. Det skal være litt metall, det var metall. Så da har vi nok titanium. Da kan vi gå tilbake til basen. Da har vi kommet tilbake til basen, og da kan vi ta og crafte litt titanium. Perfekt, perfekt. Nice. Skal vi gi plass av igjen? Vi har plass 1 der, så nå kan vi lage den. Så det liker vi. Det neste jeg må ha er en til av den jeg kan crafte på. Sånn da ser slik ut som det her. Jeg husker jo alle hvor ting er. Nei, det er ikke det. Så det er en... Åh, hvor er det? Der. Så wiring kit er vi trenger. Har vi... Hva trenger vi på en wiring kit? Det er en silver ore trenger vi. La oss crafte den svære godsaken. Så der borte er min lille mobilgreie. Jeg har lagt den der borte. Ettersom at jeg vil ha litt avstand. Fordi jeg spilte det spillet her for noen dager siden, og alt bugget seg opp, så jeg var tvunget til å starte helt på nytt. Så jeg har brukt mange timer på å komme sånn cirka hvor jeg var. Jeg mangler fortsatt veldig mye blueprinter, men heldigvis så er jeg tilbake til, ja, skal vi si... Jeg har i hvert fall fått tilbake det skipet da. Hvor ble den av da?
Hvor du? Der den. Jeg må bare finne ut hvor sånn cirka hvor den den. Så det jo ikke alltid lett å finne den. Så jeg tror den etter sånn. Jeg tror den var her etter å se. Der var den. Ok. Så hvis du da setter den under her, så skal ikke den påvirkes av hva jeg gjør. La oss komme seg opp her. Og så lar vi det svære og det mest positive tingen som skal skje i videoen her. En Cyclops skal lages. Den stor, den direkte ikke liten, og jeg mega happy ved å få den her, fordi nå kan jeg lage en liten base inni der, slik at jeg kan crafte ting for å da lage en base under vann. Og herregud, den svær altså. Wow! Ok, da har vi laget den. Da skal vi inn i min lille... Se da, den nydelig. Den vakker. Åh, den vakker. Og det er så kult med den. Jeg kan ta med denne lille søte her inn under her, vet du. Se her. Sånn. Åh. Tusen takk. Det er litt smålegge inni her da, men hallo. Så det vi lagde da, det var en batteri-charger. Det batteri-chargeren kan vi jo like godt den her. Kan vi jo like godt ha her, ikke sant? Bare for å ha den pent. Skal vi ha den sånn der. Skal vi se. Legger den der. Der, vet du. For der kan vi nemlig lade batterien der. Ta-ta! Så det er deilig. Så det jeg trenger å gjøre nå egentlig er å egentlig ta og kjøre frem og tilbake for å laste over ting da. Vet du, hadde vi nok til lokker? Jeg må bare sjekke. Lokker. Jeg må bare ut av skipet for å se, fordi jeg klarer ikke helt å finne. Lokker. Ok, vi trenger glass da. Ja, men glass skal vi finne. La oss finne masse glass, og da lager vi litt lokker. Så la oss gå inn her, crafter vi litt titanium. Masse titanium, forhåpentligvis. Og masse glass. Det var ikke så veldig mye titanium, jeg fikk 4 titanium. Forhåpentligvis så får vi litt mer glass. Hvor mye glass får vi? Det er noe annet. Det var det. Nei, men da var det det. Var det det? Nei, det var mer glass. Det er mer glass vi kan få tak i. Det var vel alt. Sånn. Da går vi tilbake til det svære, så skal vi da fargelegge den litt. Jeg skal kalle den her Skyfish, et som heter Skyvision, og det er på en måte en fisk under vann. Så vi kan like godt gå bort og gjøre det nå med en gang. Gå bort hit. Vi namer den til Skyfish. Basen skal være hovedsakelig, altså hovedgreia skal være rød. Med da gule striper med svart der. Sånn. Der er den gjort. Skal vi gå og se på den etterpå. La oss ok, da har vi plass til locker. Spørsmålet er hvor vil jeg ha locken. Jeg kan sette locken her. Ettersom at ja, vi gjør det her. Enkelt greit. Locker. Skal vi se. Kan vi nå sette den? Se hvor langt kan vi. Ok, vi. Den er der, så vi kan sette den, ikke der, vi kan sette den der, ikke innover. Det blir litt, det blir litt sånn der, som du ser, mellerom bak der. Men er det fordi, vi prøver igjen, tror jeg må ha litt mellerom, skjønner jeg. Det er jo litt begrenset der. Ok, da setter vi den der. Så da har vi veldig mye mer plass som du ser der. Vi setter opp en til locker siden av den der. Nå bygger musen min litt opp, beklager. Skal vi se, så jeg setter den der. Kom igjen nå. Hvor nærme kan vi ha den da? Vi kan ha den der da, cirka. Nei, der. Litt mer ut. Der har vi den. Vi setter den. Jeg er veldig sånn, skal være litt fisefin. Kom igjen nå. Ok, det er nok det nærmeste jeg kommer. Bare den ikke blir skjev. Er den skjev? Neida, det ser greit ut. Sånn.
har vi råd til en locker til da? Det er spørsmålet. Det har vi faktisk. Vi har Wall-locker. Den her skal vi kunne Warren Kid, skal vi, nei, den her skal vi ha, og den der skal vi ha. Fordi og kunne. Og så må vi ha akvarium da. Det er fint akvarium. Så vi setter en til locker her. Det der blir fint, skjønner jeg. Forhåpentligvis. Hvor er vi kan ha den? Der da. Skal vi se. Skal vi se. Vi setter en. Kom igjen da. Treffer riktig da. Der har vi lockerne klare. Finish og fint. Det liker jeg. La oss bare se om vi har navneskilt, bare for å planlegge litt her. Vi skal ha litt skilter. Vi har stol, det er cobwire. Okay. Da er det neste vi trenger er egentlig wirekit, computer og ting, okay, ting og tang. Så jeg tenkte å ta og transføre litt ting jeg har her. Ikke at jeg har så veldig mye ting i basen, men hva får ta og transføre det jeg har. Så la oss bare klippe over til at jeg har transført det jeg skal ha over fra den her til den nye svære ubåten. Da har jeg tatt og flyttet på alt fra denne her over til skipet. Tatt og skaffet litt materiale, for vi trenger wiring, altså wiring kit for å crafte en slik her. Jeg skal nå ned her, og så skal vi ta oss lage det vi skal, og så skal vi ta og runde av. Se her, her er skipet, som du ser. Den har blitt nå gul og rød. Og så er det svart på toppen. Den er ganske kul. Jeg liker den. Og så er det lys og sånne ting. Jeg kan ikke skru av lyset foran, men sånn er det. La oss gå inn her, uten å krasje. Kom igjen da. Siden det vil komme en kaptein, det er spørsmålet. Skal vi se. Se er nedover. Ok. Jeg må vite hva som er nedover, vet du. Der! Sa du ikke velkommen, kaptein? Her er det litt smålag inne i dette skipet her. Nå kan vi nemlig lage en... jeg må ha to titanium. Ja, men det skal ikke være vanskelig. Det har vi her. To titanium. Der. Litt smålag inne, jeg beklager. Jeg lurer hvor mye lag det kommer til å bli med en gang jeg setter i gang ting. Så... vi setter den der også. Skal vi se, vi setter den der. Sitter den pent der? Ja, det sitter pent der. Så der. Perfekt! Perfecto! Det er nice. Da kan vi egentlig ta og begynne å bevege oss da. Med det fine skipet her. Fordi... jeg trenger jo ikke å være med den lifepoden lenger. Alt er kjekt å kunne være lifepodden, fordi ting-tang er det. Det som er deilig med det skipet her, det er at den kan gå ned til 500 meter dyp. Og det er digg. Vi kan alltid putte på et se på et kamera, bare for å se hva ting er under vannet mens vi kjører. Og så kan vi ta og synke litt ned. Der. Så da har vi masse fisker. Og det er kult, du kan tute, hør! Hva tar jeg? Åja! Nei, du kan ikke høre tute, men hør! Ups, sorry. Hør. Åh, det er svært skip, altså. Ai. Nydelig, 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 nydelig. Åh. Dette er nydelig. Wow! Det er helt fantastisk. Så det er neste nå er å skaffe litt, forhåpentligvis litt blueprinter og... hvor er jeg krasjet nå? Hva er jeg krasjet nå? Holy shit, jeg krasjet den svære driten, jo. Du er svær da, lille sak. Fordi det jeg har tenkt å gjøre da... for du kan nemlig oppgradere det her, og la oss gå til... maskinerommet. Her er... oi, så kom igjen. Her, tuller, er den i veien? Sånn, for real? Den der er i veien. Så... da, bort med den. La oss bare ta bort det der, i mellomtida. For den er i veien, så vi kan jo egentlig bare sette en lokke på andre siden da. Skal vi se, den er langs der.
Så da må vi prøve å sette lokker der. Sånn, tusen takk. For det er ikke bra at den er i veien her. For saken er at det her er det maskinrommet, og her kan jeg oppgradere. Og jeg kan oppgradere siden, tror jeg. Jeg tror jeg har det, jeg er litt usikker. Men jeg tenker dette maskinrommet, jeg tenker å ta og prøve å få oppgradere den, slik at den får litt mer skjold. Det kjører jo 6 battericeller, så det er heavy shit den går på. Men jeg tar og avslutter episoden for i dag. Jeg håper du likte videoen. Ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet, og ikke glem videoen er i 4K. Hvis du ikke ser det, så er jeg sikker fordi monitoren din ikke støtter det. Bortsett fra det, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi. Ha det bra!